Jeg vet ikke. Jon er så rar for tiden. Hva mener du med rar? Nei, han stirret i veggen i en halvtime, og så kom han ikke hjem for sent i går. Det høres ut som... Vel, det er sånt som skjer. Det er bare å vente og se. Ja, jeg vet. Men det er en ting til. En dag så ringte han og spurte om jeg kunne lete etter nøkkelen hans. Han satt jo i bilen på jobb og alt. Han trodde han hadde lagt det igjen hjemme. Kanskje han bare er stressa? Ja, kanskje. Åh, jeg er så svimmel. Det er ingen hund i huset. Hva er det du snakker om? Ikke lyv til meg. Jeg så den jævla hunden. Du holder den jo bak deg. Nei, se her er hærene mine. Jeg holder ingenting. Jeg vet det er en hund her. Dere gjemmer den i siste sekund hver gang jeg runder hjørnet. Jeanette har snakket om å få hund i flere år. Da bortskjemt henne til helvete. Ikke snakk om at den drittungen skal få en av faens ting bare for hun har vært spysyk. Han har aldri vært sånn før. Det han sa om Jeanette er ikke greit. Skjerp deg, Nora. Du må være sterk for ungene dine. Ok. Ok. Hva faen? Er den jævla døra ødelagt nå? Enda en ting jeg må fikse. Nei, nei, nei. Jeg er inne. Døren er bare låst. Hør her. Jeg vet du har røyka i gangen. Jeg har ikke røyket, jeg. Hvem ellers skulle det være, hæ? Moren din som ikke engang drikker, søsteren din som er 8. Kan du holde kjeft? Jeg har vondt i hodet, ok? Hva tror du folk kommer til å tro om oss om de ser den mindreårige sønnen vår røyke? Jeg driter i hvor smart du tror du er, men jeg er ikke en faen meg idiot heller. Hvis jeg skulle starte å røyke igjen, hvorfor i helvete skulle jeg begynne å gjøre det inne i huset? Fersker jeg deg en gang til, en eneste gang til, så er du ute. Jeg har ikke røyka på flere måneder. Hva er det du snakker om? Hva skjedde med familien min? Alle lyver. Først den jævla hunden, så du med røykinga di. Hvilken hund? Du er helt gal! Jeg orker ikke mer. Først Jeanette, så Simen. En hund! Du har endret deg til en helt annen person. Hvis du ikke tar deg sammen, så tar jeg ungene og drar. Du tar ungene? Du tar ungene? Pappa? Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. And if that mockingbird won't sing, Mama's gonna buy you a diamond.